Girl in Red, velkommen dit. Altså, du heter jo Marie Ulven, men Girl in Red er veldig mye lettere der du er i karrieren din nå, fordi at du jobber over hele verden. Ja, så absolutt. Forstår alle, og da har vi en woman in blue. Og så har vi Ja. Lady in blue, det skjer når jeg blir 40. Ja, da blir jeg lady in red. Det blir flott. Ja, takk. Du, hvordan er det når du jobber, du kommer fra Lille Horten utenfor et stykke fra Oslo, ikke så langt fra Oslo. Og så jobber du i sånn, ja, men Los Angeles og sånn. Behandler de deg annerledes der enn vi gjør her hjemme? Ja, fordi i Horten så er jeg som regel med mamma, og da er det samme behandlingen som jeg alltid har fått. Ikke noe superstar treatment av mamma, altså. Må fortsatt ta oppvasken og rydde. Men i LA, da er jeg plutselig superstar, så det er litt stas. Ja, men jeg bor fortsatt på veldig dårlig, jeg bor fortsatt på veldig dårlig Airbnb, så jeg kom faktisk akkurat hjem fra LA, og vi hadde termitter i den Airbnb-en, så det var ikke så veldig stas. Jeg liker å si at jeg har lyst til å være en popartist, men jeg har indie-budsjett, så indie money don't get you far. Men merker du at det er sånn nå, fordi at du får jo opptre på alle de store showene der borte i USA og sånn. Merker du også at det er mange som vil forme deg nå? Du er jo ung, liksom. Ja, eller jeg har ganske bra folk rundt meg. Men jeg merker jo at på en måte folk vil vinne liksom, eventuelle arbeidspartnere, eller folk som har lyst til å jobbe med meg, folk som har lyst til å være tett innpå, kanskje ikke er like flinke til å si nei til ting som ikke er bra å gjøre. Så, og alle de som jeg jobber med, de tror på meg og stoler på det jeg gjør. Så derfor er det veldig lite folk som prøver å på en måte forme meg. Så du har ikke fått assistent og sånn? Altså? Jo, det har jeg. Ja. Men det er bare fordi jeg har... Du har både termitter og assistent. Det må du se på prioriteringen. Ja, jeg må si... Jeg burde sagt ifra til assistenten min at det er termitter her. Nei, men jeg har en assistent nå, men det er fordi jeg klarer ikke... Jeg har veldig AP-hjerne, så jeg klarer ikke å organisere hverdagen min. Jeg klarer ikke... Det er en veldig overveldende greie, det er veldig mye ting å ta stilling til. Og det er kanskje det bare er å være voksen. Men jeg er ikke helt der ennå til å klare å ta stilling til det. Jeg synes alle egentlig burde ha en assistent. Ja. Normaliser assistent, ja. Trine, nå tenkte jeg, nå kan du få den herlige rådgiverrollen, ettersom du også har vært 22 år og superstjerne. Hva vil du sagt til deg selv, 22 år gammel? Jamen altså, det ser ud som om det går veldig godt. Og altså, det vigtigste, som jeg altid også har sat pris på, det er samarbejdspartnere. Og jeg sætter generøsitet allerhøjest. Og det mærker man meget hurtigt, om folk giver eller de tager. Og det er jo lige så snart man erkender det, så bliver livet så meget større. Det synes jeg i hvert fall er det vigtige. Du er jo veldig kjent for at du har sånn utrolig direkte kontakt med fansen din. Ja. Så hvordan gjør du det rent praktisk? Vel, jeg har egentlig skjønt at det å ha veldig direkte kontakt med fans veldig praktisk, det funker ikke. Ikke sånn fra fan til fan, meg til en fan-type nivå lenger da, for at jeg var veldig sånn, jeg har lyst til å svare alle meldinger, jeg har lyst til å på en måte ta stilling til hvert individ, men etter hvert så innså jeg sånn at det går ikke. Det er begrenset hvor mange meldinger man kan svare på i løpet av. Ja, altså, akkurat nå så har jeg 120 tekstmeldinger som jeg burde svare på, som jeg ikke har svart på. Kan du ikke sette dem til assistenten? Nei, fordi det er fra folk som trenger min tilbakemelding på et eller annet, og det kan ikke engang assistenten min ta. Uansett så betyr du jo veldig mye for mange mennesker, ja. og du er jo blitt, og jeg vet ikke hvor frivillig det er, holdt jeg på å si, men du er jo blitt et forbilde i liksom queer-miljøene, og også steder hvor det er veldig vanskelig. Ja. Og på en måte leve fritt som queer. Og
altså, hvor frivillig det for deg? Hvor gjerne vil du være et sånt forbilde? Det har på en måte bare blitt sånn, fordi jeg har bare vært meg selv og bare sunget om min opplevelse, eller min virkelighetsopplevelse, da, som bare tilfeldigvis en skeiv opplevelse innenfor kjærlighet, liksom. Og jeg tror jeg i en periode har vært litt sånn, synes at det på en måte har vært rart at folk ser på meg som et forbilde, om det innenfor liksom skeiv kjærlighet eller om mental helse, liksom hele spektret av menneskelige greier. Men nå synes jeg egentlig bare det er veldig fint, fordi det er sånn, det å være et forbilde tror jeg det er skikkelig, man trenger gode forbilder i livet sitt. Men blir du redd for å gjøre noe gærent? Altså at du må leve opp til det på en eller annen måte? Ja, men jeg er liksom sånn, fuck det der også, liksom. For det er sånn, det er liksom den andre delen av å være forbilde, fordi det er sånn, på en eller annen måte så eksisterer egentlig ikke forbilder, fordi forbilder som person som sitter ved siden av deg på bussen, liksom. Forbilder bare et helt tilfeldig menneske som har tilfeldigvis resonert med deg på et eller annet tidspunkt i livet. Jeg dreit meg ut her om dagen, jeg. Jeg har akkurat kjøpt meg min egen første leilighet, som veldig stas. Og da kom mamma, søsteren min og hele familien min inn til Oslo for å vaske ut av den gamle leiligheten, mens jeg lå fyllesyk i senga langt ut på dagen, mens hele familien min vasker ut av leiligheten som jeg flytter ut av uten meg. Så du lå der med hangover mens resten av familien fikk jobbe? Nyforelsket i senga med min nye kjæreste, jævlig hangover, mens hele familien min vasker og står på 4 og skrubber. Unnskyld, var det familiens første møte med den nye kjæresten din? Så vidt, det var nesten sånn, ja. Men, så vi kom sjanglende inn døra klokka 4, og da satt alle sammen veldig sånn og spiste kanelbolle og var veldig sinte. Men det bare sier noe om at forbilder liksom, jeg er ikke redd for å gjøre feil, fordi det er sånn, alle gjør feil, men det er vel bare egentlig det kulturen som nå til dags, som veldig sånn, alt eller ingenting. Liksom, du gjør noe dumt, hele ditt vesen et dårlig vesen, liksom. Du en dårlig person. Så hvis alle sammen hadde fått vite det at jeg ikke kom til utvaskingen av leiligheten, så tror jeg liksom, for noen så hadde det vært sånn, herregud, du en dårlig person, men alle fucker opp, liksom. Jo, men betyr det at du selv, altså, ja, men hvordan... Hør, kommer det til å være sånn. Men betyr det at, jeg tenker sånn, det jo en debatt om det, liksom, om man skal skille kunsten fra mennesket, da. Ja. Om det ta Michael Jackson, da, for eksempel. Ja. Hvordan tenker du om det? Skal man slutte å høre på den musikken, eller skal man skille det, eller hva? Det synes jeg en skikkelig vanskelig greie, fordi jeg liksom sånn, jeg kan liksom, jeg kommer alltid til å nynne til Billie Jean. Liksom, jeg kommer alltid til å synes at det en veldig catchy sang, selv om Michael Jackson tydeligvis har blitt... jeg har egentlig ikke satt meg helt inn i det, men han har jo blitt accused for ganske mange ille greier som jeg tar 100% avstand fra. Så det synes jeg veldig vanskelig, men jeg personlig føler liksom jeg som person og min musikk det veldig sammen, da. Men jeg håper at folk fortsatt hører på musikken min, selv om jeg ikke vasker ut av leiligheten. Vi må skille der. Men jeg vet ikke. Jeg har liksom ikke noe svar på det. Du, Marie, det jo sånn at da hele verden venter på deg. Det tid for å komme seg kanskje ut på veien igjen og spille mer og så videre. Men det du har gjort, er å kjøpe deg en stor hund. Ja. Hva strategien med det? Jeg har bare hatt lyst på en hund veldig, veldig lenge. Og det har egentlig funket veldig bra frem til nå som det ikke jeg som passer på den, fordi jeg her. Men hva sier amerikanerne? Er hunden velkommen dit også? Hunden veldig velkommen dit, ja. Jeg har faktisk vært i flere møter med masse labels og gjort veldig mye greier nå i USA. Og jeg fikk sikkert så stort teppe som det her, med et bilde av meg og Luna. Jeg fikk et meg og Luna-teppe av et av plateselskapene. Det jo altså hunden? Ja, Luna, det bikkja mi, ja. Så det var et bilde av hun og meg, og som de hadde gjort om til et teppe. Og jeg vet ikke hvor det skal være. Fordi... Måske her. Ja, altså, julegave til Skavlan. Og så masse Luna-cookies.
Ja, så det virker egentlig bare som at det eneste personlighetstrekket jeg har å være hundeeier. Når jeg kommer inn til alle disse møtene og jeg får sånn dog cookies og... Du blir sånn hundedame. Ja, jeg har blitt Nei, det er en sant. hunddame, ja. Men det er en vibe, altså. Marie, det er herlig å ha deg her. Vi skal få en gjest til. Tusen takk. Veldig bra. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.